Ska vi gå igen? Det finns nog en hus. Ja, drit i det. Vi bara springer till Ja, Garfield. vi har det vi trenger. Fuck yellow volt. Jag tänker lite stek ut. Nej, ikke fan. Kjør helt hammer ut. Ja. Ja, fan, hvorfor man ikke hår en gang? Hva er det? Ja, natt opp. Ikke fan, ikke stek ut du, nei. Veien, hvor det blir av veien da? Det her var ikke lurt å springe her. Fan, får du borti dit du, ja? Det er hit vi skal. Det er ordet de ser. Bare spring til skoen bort på det. Run to the hills. Nei. Rise for your life. Å, det er sånn drit der. Drit? Dyr? Ja, det er dyr. Fitte. Jeg bommet jævlig hardt. Ja, kan jeg. Nei, du drø... Fort! Fort! Kjapt det! Daniel, jeg er der! Jeg har faen ikke... Jo, jeg har bandasje. Du er så jævlig dum! Det var du som sprang rett foran! Sånn... Ja, har du blad? Nei. Jeg sjekker min back. Jeg har blad her. Open backpack. Skal jeg gi deg noe? Ja. Jeg kan ikke noe. Kan ikke? Jo, der kan jeg. Hva faen?